Schweiz, kommer i damernes vädertapparatet. Och så Natalia Kalinina från Sovjetunionen. Ja, hopper godt. Men hun landet ikke så langt fra hesten som Avrodieva i sitt første hopp. Dette var også en straks auto med helskru. Etter araber, flikklak opp på hesten. Stilrent og elegant, men jeg synes ikke det var så spenstig som det første hoppet til Mavrodieva som fikk 9,95, men Kalinina får også 9,95, og alle dommerne ga 9,95. Det var jo veldig stilfullt. Fin strekk i kroppen. Og ingen stilfeil. Kommer hun i annet forsøk. En kroppert salto forover etter overslag. Og husk da at dette hoppet har en maksimal toppverdi på 9,90. Kalinina, det nummer to i mangekampen. En tusendel foran Henrietta Onodi fra Ungarn. Og hun kom inn som reserve på det sovjetiske laget. Skulle egentlig ikke vært med. Kom inn som reserve for Tatjana Litsenko. Og får 9,787 fra det andre hoppet. 9,868. Og da er hun så vidt foran Milena Mavrodieva.